Mats Hansen, velkommen til festningen. Takk. Tidligere fotballspiller, artist, influencer, forfatter. Nei, ikke influencer. Ikke influencer. Jeg vil ikke si det. Nei. Nei. Men du har fått en pris under Vixen Influencer Awards. Ja, det er det. Men jeg er vel kanskje det per definisjon. Men jeg vil ikke assosiere meg med mange av influenserne i hvert fall. Da dropper vi det. Ja. Men du er i hvert fall nå også programleder. Ja, eller skal bli. Ja. Ja. For det kom litt sånn som lyn fra klar himmel, da det liksom dukket på TV2.no, Mats Hansen, ny Farmen-programleder, tar over etter Gaute Grøtta Grav. Hvorfor? Hva mener du? Nei, jeg ser hva du mener. Jeg var veldig overrasket selv også. Ikke da det ble offentliggjort, for da visste jeg det. Men da jeg fikk spørsmål om det, så var jeg overrasket. Jeg synes det var en sånn... Jeg så ikke den komme, men det trigget meg litt da. Hvordan startet den prosessen her? Det startet vel med at det ringte en fra TV2 og sa «Hei Mats, nå skal jeg komme med et forslag. Bare før jeg gjør det, så kommer førsteutskytelsen din til å være «Er du gæren?» Men la det modne litt, og så snakkes vi over helgen. Og så foreslo han det, og så var jeg førsteutskytelsen min «Er du gæren?» Men så fikk jeg litt sånn tenning på det, fordi det er litt gøy og... Først er det en stor jobb da. En kul jobb med masse seere, eller forhåpentligvis, det ønsker vi å se. Og så har jeg aldri vært med i noe reality før. Det er gøy å se hvordan man lager det. Før du deltar selv? Ja, for det er... Altså, første gang jeg var i et bryllup, så var jeg toastmaster. Første gang jeg leser en bok, blir min egen, så å si. Er det sant? Ja, nesten. Og første gang jeg da er med i noe reality, så er jeg programleder. Så det er litt gøy å gå litt andre veier. Hva var det som gjorde at du kom frem til at ja, dette her synes jeg er en god idé? Farmen liksom. TV2s flaggskip. Ja, det er jo... Jeg holdt på å si at jeg har ikke så mye å tape, fordi jeg har fortsatt de andre tingene jeg gjør på sportsgruppen og sånn. Men jeg kan jo senke TV2s flaggskip alene, og da får jeg skylda. Men jeg synes det er en... Altså, det er tiltalende morsom å prøve noe annet, da. Litt sånn selvrealisering nesten. Jeg har ikke gjort noe av det hele tatt. Og så er det gøy, så har jeg sagt hele veien, hvis jeg skal gjøre det, så må jeg være meg. Gjøre det på min måte. Jeg var helt åpen på at, og tydelig på at hvis jeg skal gjøre det, så må jeg kunne fortsette med det andre jeg gjør. Alt fra jøgling på sportsklubben til Instagram. Jeg kommer ikke til å forandre meg noe der. Og så må jeg kunne være meg selv på settet da. Så håper jeg at jeg får til det. Meldingen fra Mr. Farmen Gaute Grøtta var jo «Jeg håper han tar det seriøst». Ja, det var vel ikke noe sånn... Jeg tror ikke det var et lykke til inn der heller. Jeg tror faktisk det bare var det. Så han... Det var vel så godt kamuflert, eller så lite kamuflert som mulig å si at han var ikke enig i den ansettelsen. Og det kan godt hende han får rett i. Men er det en grunn liksom til å være bekymret for at du ikke skal ta det nok seriøst? Seriøst? Jeg tar alt jeg gjør seriøst, ja. Selv jøgling av prankene tar jeg seriøst. Jeg går inn i alt om hud og hår, og enten det er sang, bok, skjult kamera eller Farmen. Så jeg gjør alltid så godt jeg kan. Så det er ikke noe problem. Men at jeg kanskje kommer til å... Jeg håper det er plass for en fleip eller litt glimt i øyet, også inn på Farmen. Uten at det går utover konkurransen. Vi er jo vant til liksom å se Gaute stå der under tvekampen med litt opp med armen, ja. Og er spikeren nede i tømmeren. Ja. Det kan bli litt rart å liksom se deg som vi er vant til å se Planko som stå og skulle ta de der... Ja, men jeg har jo veldig konkurranseinstinkt og rettferdighetssans. Så akkurat der er jeg sånn helt... Det er kanskje feil å bruke uttrykk i nazi når jeg sitter på festningen her. Men jeg er i hvert fall veldig nøye med det, kan jeg si. Så akkurat det kommer til å falle meg veldig naturlig. Jeg er veldig petimeter på regler da. Mm. Så det faller meg naturlig, så kanskje ikke folk har sett meg. Det er noe mer, den siden har jeg alltid, men det er ikke så mange som har sett den siden. Som du sier, jeg er kanskje vant til å se meg bare kødde. Men det er ikke sånn at jeg kødder hele tiden, 24-7. Det er ikke langt unna, men jeg tror det skal gå fint altså. Nå har du jo gått fra paneldeltager i sportsklubben, du var sidekick i Senkveld, og nå har du til og med blitt programleder. Er du på en måte fornøyd, eller hva ser du for deg fremover? Nei, altså, jeg vet jo ikke hva jeg skal... jeg har liksom aldri hatt noen sånn karriereplan. Det viktigste er egentlig at det er gøy det jeg driver med. Om det er sidekick, programleder,
salgssjef, markedsfører. Altså, så lenge jeg synes det gøy og gleder meg til å gå på jobb. Og det gjør jeg nå, så jeg veldig happy der jeg nå. Jeg håper jeg fortsetter med det i 2-3 år til, men, og vel så det. Men jeg aner ikke hva som skal skje etterpå. Mora mi sa vel at når jeg sa at jeg skulle bli programleder for Farmen, mente at det var flott springbrett. Springbrett, ja. Til hva da? Nei, det var akkurat det. Jeg føler at det, nå er jeg sånn, det er ikke så mye mer å hoppe videre. Nå blir det Mats Hansen show, da, eget talkshow. Det blir, jeg tror ingen ville, nei, det er ingen tjent med, tror jeg. Men jeg sa vel også i intervju med dere, tror jeg, at jeg kjenner min plass, og det er mer som en sidekick enn programleder. Og det har jeg egentlig ment også, men det er litt gøy å gå litt ut av komfortzonen og prøve nytt. Og så, som jeg sier, hvis jeg kan gjøre det på min måte, så er det en morsom erfaring da. Gjennom den her koronaperioden som vi har vært gjennom, så har du stått i noen fighter og noen krangler. Uten at vi skal gå så mye inn på de, for de har blitt nok snakket om, blant annet nede på brygga her. Ja, ja. Men jeg tenker på, er du redd for å bli sett på som en slags moralens vokter? Jeg har jo fått slengt dette med mange ganger, moralpoliti, men det har vært kanskje mest med korona da. For da har jeg vært et slags moralpoliti, men det har vært fordi det har oppriktig irritert meg. Men andre ting har jeg vært mer at når jeg synes folk gjør dumme ting. Ja, jeg mener det meste kan tulles med da. Hvis folk gjør noe dumme ting, hvis det er en reality-deltaker som reklamerer for tannbleking med munnen igjen. Jeg så det i går. Ja, så synes jeg at det må være greit å tulle med. Og han tok det fint også, så det mener jeg. Hvis folk vil tulle med meg, selvfølgelig, det må jeg tåle. Det må være taket det får det. Jeg mener, alt jeg tuller med er innenfor. Jeg kødder ikke med seriøse ting, så det står jeg helt innenfor. Det er stort sett ikke moralske ting heller, alltid. Men, når du er på kroppspress og operasjoner og sånne ting, da? Ja, da kan du si, da er det jo ting som irriterer meg, og da kan du godt si at det er en moralsk greie. Men det er min mening, da. Det er vel, sosiale medier er jo i stor grad uttrykke sin mening, så kan andre gjerne være uenige. Og når mange innvender, hva får deg til å tro, hvorfor tror du at du har retten til å være Instagram-politi eller moralpoliti? Jeg tror ikke det, men jeg ytrer mine meninger på samme måte som du ytrer dine meninger, alle andre ytrer sine meninger. Så det er liksom, ok, jeg har mange følgere som gjør at det når ut til flere, men det må fortsatt være lov å få fram meningene sine. Mener jeg i hvert fall. Du, det blir en sånn veldig stor fallhøyde for deg, og du må passe veldig på å ikke gjøre noe feil selv, kjenner du på den? Jeg må jo holde min sti ren, og ikke møte meg selv i døra, for da vet jeg at det er en grei kø av folk som står og bare venter for å ta meg. Og det kommer helt sikkert til å skje at jeg driter meg ut før eller siden, og da må jeg bare tåle det. Jeg leste en sånn jodel eller noe der det stod at en influencers verste mareritt, Mats Hansen 11, har tagget deg et innlegg. Ja, jeg fikk med meg den. Er det noe sannhet i det? Det er jo et problem når jeg har såpass mange følgere. Jeg står inne for alt jeg gjør, og alt jeg legger ut, men så er det kanskje mange som skal liksom ta mitt parti, som kanskje da ikke holder seg like saklig og er like konstruktive. Og det er ikke bra, så er det en avveiing for meg. Skal jeg da slutte å legge ut noen fordi jeg har mange følgere? Det kommer jeg ikke til å gjøre. Når vi er inne på mange følgere, det har blitt 444 000 da jeg sjekket i går. Jeg tok screenshot i går. Jeg har litt sånn OCD, så jeg har lyst til å få screenshot av 444, 444. Så jeg satt en halvtime i går og ventet, så jeg fikk den. Det er en potensiell gullgruve. Men hos deg så ser vi ikke hashtag spons. Nei, det er riktig det. Hvorfor ikke? Grunnen til at jeg ikke gjør reklame på Instagram er... Først synes jeg det er dårlig innhold. Når de jeg følger legger ut reklame, så er det stort sett veldig kjedelig innhold. Noen få hele uttak, men veldig kjedelig innhold. Og jeg synes, i hvert fall min tanke, at det er litt sånn kortsiktig. Det er litt sånn som piss i buksa for å holde varmen. Man får en kortsiktig gevinst, men jeg tror det skader både Instagramen din og integriteten din på lang sikt ved å gjøre det. At hvis du da har mye, du skal holde tunga veldig rett i munnen etter hvert når du har reklamert for alle mulige forskjellige, så plutselig møter du har sagt at det er verdens beste hudkrem, det er verdens beste joggesko, så møter du deg døra før eller siden. Og så tror jeg sånn i media, tror jeg ikke det er noen fordel heller, å ha alt for mange redaksjonelle, nei, unnskyld, kommersielle bindinger. Ja, det er sant. Så jeg har i hvert fall tatt et bevisst valg på det. Så gjør jo andre ting som er helt fair, men det er litt kult å bare ha en reklamefri Instagram-konto. Men du får arrestere meg hvis jeg er feil, men dukket det ikke opp en Munkholm-reklame på et eller annet tidspunkt under den sommerkropp-epoken? Jeg har to. Jeg er ikke Instagrammens Jesus, jeg er en slags Judas. Jeg har to sidesprang. Det er med Oreo i
2016, tror jeg. Oreo, faktisk. Ja, og Munkholm i 2018. Og det var fine. Jeg synes jeg løste de fint, men jeg fant ut, nei, vet du hva. Det var så mye. De er så opptatt av at du skal skrive sånn og sånn, og gjøre sånn og sånn, og det passer ikke meg å ikke kunne gjøre det på min måte. Så da fant jeg at det der, det var siste gangen, i hvert fall inntil videre da. Så kommer det en tid hvor jeg skal melke, kanskje. Men det blir ikke på med det første. Nei. Hvor mye kan man ta når man har 450 000 følgere for et sponsorinnlegg? Altså, nå har sagt kanskje 30 000 hvis du har 100, per 100 000 følgere. Men så vil, øker jo ikke det proporsjonalt oppover. Nei. Så, men at man kan få kanskje 100 000? Nei, du får mer enn, det, vet du. Du hadde fått mer enn 100 000 for ett sponsorinnlegg? Det tipper jeg, men samtidig så er det sikkert jeg den som dårligst kan svare på det. Men nei, men jeg har hørt influensere med halvparten av følgebasen som sier 40-50 000 for et sponsorinnlegg. Ja, og de har ikke noe til å vette heller. Det kan tenke deg hvis jeg først gjort det. Altså, økonomisk sett så hadde det sikkert lønt seg å gjøre. Fordi hvis jeg hadde gått all in et år, da, kunne jeg sikkert casha inn kanskje et par millioner. Da. Men ja, når du sier det sånn, så kanskje jeg skal gjøre det. Nei, jeg kommer ikke. Jeg må stå for det jeg har sagt. Og jeg, ja. Men nå kommer det en bok. Ja. Er det min Insta-story som ble navnet? Ja. Med undertitelen «Veien fra middelmådig tonedøv fotballspiller via bloggkrangler og meningsløse veddemål til popstjerne og alt for mange følgere på Instagram». Tror jeg denne her. Ja. Det er det vi har vært innom. Det er mye. Ja, det er mye. Men hva skal egentlig boka handle om? Ja, det er boka undertitelen. Det er hele boka. Det er hele boka. Da blir det på en måte min historie. Da. Ja. Et kapittel blir «Bloggekrigen» med det som folk kjenner til, det som folk ikke kjenner til, litt direkte meldinger fra bloggere som jeg ikke har fortalt om før. Også en influencer-børs som jeg venter mange kan både være enig og uenig i. Og rett og slett nå skal da ta for meg de største influensere i landet og vurdere etter mitt syn hvor gode forbilder de er. Og rangere de fra 1 til 10. Som fotballspillere, politikere, artister, alle andre har blitt vurdert i alle år. Da hun, Anne Britt, skulle gi ut bok, så sa hun på God morgen Norge og sa at det kommer til å bli et jordskjelv. Ok, ja. Er det noen som har fryktet et jordskjelv når din Insta-story kommer? Nei, jeg kan jo ikke si, eller jordskjelv, det største jordskjelvet tror jeg får. For jeg tror mange kommer til å være helt sikkert uenige med det jeg skriver. Men det er nok noen bloggere og influensere som får det. Det tror jeg nok så. Jeg skal ikke sitte og si at det er veldig sånn å sitte selv og si at boka mi blir et jordskjelv. Jeg går ikke i Anne Britt-fella. Men noen kan nok... Sitter noen influensere der og rister litt? Ja, det kan hende de gjør det faktisk. Altså. Men du har jo blitt en veldig offentlig person. Men du har likevel klart å verne veldig godt om privatlivet ditt. Ja. Det er for så vidt mange som ikke vet at du har en samboer og en kid. Ja. Men blir det noe du kommer til å skrive om i boka? Ja, jeg synes jo aller først når du sier at det er klart å verne om privatlivet mitt, det er det letteste i verden. Ja, det mener du? Ja, det er bare å ikke legge ut noe om dem, og ikke fortelle om dem. Så det er ikke noe sånn, det er like godt gjort som å ikke røyke. Du er en av få da, offentlige personer ja, som liksom ja, ikke legger ut noe. Ja, men da har folk andre tatt det valget da. Altså, det er jo kjempelett valg å bare ikke gjøre det. Men, hva er grunnen til at du har valgt å ikke gjøre det? Nei, jeg tenker at de skal få lov til å velge det selv. Jeg stikker hodet fram, og da må jeg også tåle offentligheten. Jeg må tåle å få kritikk, men det har ikke de valgt. Og ikke minst da barn, altså under 18 år. Det er klart at de skal få lov til å ta det valget selv når de blir voksne nok til å forstå hva det innebærer. Du kan ikke spørre en femåring, kan jeg legge ut bildene på Instagram? Og så sier han ja, eller hun ja, og så er det liksom godkjent. Så det er en no-brainer for meg. Men for å svare på spørsmålet, så kommer jeg til å åpne litt om det. Det kommer ikke til å bli noen bilder, men jeg kommer til å fortelle litt om privatlivet mitt, ting som har skjedd som har vært gøy, ting som har skjedd som har vært trist. Så det tenker jeg, hvis jeg først skal gjøre det, så passer det å gjøre din egen bok, på en måte eier historien, da. Og kan velge selv, og som jeg skriver også, at det er litt mer ålreit å fortelle om det et sted hvor man ikke blir bedømt med likes. Er det noe du har snakket med samboeren om, det der valget du har tatt? Ja da, alt er klarert. Alt jeg skriver om der på private ting er klarert med alle involverte. Så det, jeg tror, jeg tenker jo, ok, da kan jeg i hvert fall fortelle
folk kanskje får vite, som du snakket om innledningsvis, at det er mer enn bare en jøgler i meg også. Jeg har mine... Det har skjedd ting på privaten som ikke har vært kult, og det har skjedd ting på privaten som er veldig gøy. Så da kan folk bli litt bedre kjent med meg. Da. Du, helt til slutt, noen sånne kjappe sommerspørsmål? Ja, det sa du i det ble skikkelig kaldt der. Ja. Må ta det nå, sånn at vi kan komme oss bort herfra. Ja. Hva gir deg sommerfølelse? Før var det å kunne se Pacific Blue på TV, på TV 2. Nå er den ultimate sommerfølelsen er å sette seg inn en bil i bare overkropp, og du brenner deg litt på setebeltet. Ja. Den der, au! Men det er litt sånn, da er det sommer for meg. Da er det varmt. Ja. Det er fryktelig varmt. Ja. Hvor trives du best på sommeren? Jeg har jo mine ferieminner er fra Marbella, eller Elvira i Spania. Det er lenge siden jeg har vært, men nei, jeg må si det da. Jeg skulle til å spørre deg om liksom et okay. godt sommerminne, men det er da fra Marbella. Ja, Elvira, rett ved Marbella. Der var, vi hadde en leilighet der, så vi var der 3-4 uker hver sommer. 4 uker ble litt lenge. Hvor gammel var du da? Jeg var fra jeg var 3-4 til jeg var 18 da. Så det er veldig gode minner. Det hørtes, men dere har ikke den leiligheten lenger? Nei. Storby eller strandferie? Kan jeg si Barcelona og gå for begge deler? Ja, for det er en blanding av... Ja, det er derfor jeg liker Barcelona, for der har du begge deler. Så da svarer jeg det hvis jeg lov. Det er ikke noe fasit her. Hæ? Det er ikke noe fasit her. Nei, da svarer jeg det. Hva putter du på grillen? Hvor du virkelig skal kose deg? Jeg er liksom opptatt av kosthold, så hvis jeg først har grillpølser, så tror jeg det er kyllingpølser og sånn. Men menykrydder av grillribbe, veldig god. Maiskolber, fått veldig smaken på. Ja, det er ding. Mel, smør og salt på der. Så er jeg glad i... Jo, fått veldig smaken for burgere med blåmuggost. Hvem er sommerflørten du aldri glemmer? Eller hvis du ikke vil ut med navnet her, så er det vel mer... Har du hatt en sånn sommerflørt som du ikke glemmer? Nei. Det nærmeste jeg kommer må bli... Kristoffer fra Bergen, som jeg møtte i Spania, som jeg ble brevvenn med. Det er nærmeste sommerflørten jeg hatt, fordi vi hadde leire samme sted. Vi ble kjent der og møttes og besøkte hverandre på sommeren. Det var ikke noe flørt, men det var en veldig god sommervenn. Hvis du kunne valgt én kjendis å dra på ferie med, hvem skulle det vært? Aksel Hennie. Han synes jeg er morsom, og så er han kul. Er han, litt sånn, tror jeg kunne, han er litt rastløs som meg, kunne finne på mye gøy. Gjort litt pranks, jøglet litt. Nei, Aksel Hennie tror jeg har vært kult å dra på ferie med. Det er sikkert mye sånne Hollywood-venner som dere kanskje ikke kunne besøkt. Ikke minst, han kan få sin overalt, ikke sant? Ja. Ja. Nei, men Mads Hansen, da ønsker jeg deg en god sommer. Like så. Håper det blir varmere enn din dag. Hvis jeg har stive brystvorter, så er det ikke fordi jeg... Eller jeg vet ikke hvorfor man får stive brystvorter, men det er fordi jeg er kald. Det er godt å høre. Ja. Lykke til som programleder for Farmen og bokrelease. Og... Takk, det trenger jeg.